Hvordan skaffer jeg penger? Du har en god idé. Du har et solid team rundt deg, og vet at det finnes et marked for produktet eller tjenesten din. Men behovet for mer penger har kanskje allerede meldt seg. Det lang vei fra en idé til et ferdig produkt eller tjeneste, og det kan ta tid å slå igjennom i markedet. I den perioden vil du og teamet ditt trenge penger til utvikling, produksjon, markedsføring og lønn. Med mindre du har mye penger selv, er det sannsynlig at du må få hjelp av andre for å finansiere utvikling av ideen din. Det mange steder å hente kapital, familie og venner, banker, investorer og offentlige støtteordninger. Eller hva med crowdfunding? Uansett hvem du skal henvende deg til, må du selge ideen din. Du må lage en presentasjon, en pitch, der du forteller om ideen, om teamet, om markedet og om mulighetene. Selv om bedriften trenger kapital, er det forskjell på kildene og betingelsene. Penger ikke gratis, og investorer vil ha noe igjen. De vil mene noe om hvordan du skal utvikle selskapet, og derfor det viktig at dere finner tonen. Smarte penger kapital fra investorer som i tillegg til å tro på ideen din, har både kompetanse og nettverk og kan hjelpe bedriften videre. Det ikke vanlig at oppstartsbedrifter henter kapital i flere runder. Derfor det viktig å ha med seg de riktige investorene. Investorer som har evne og vilje til å være med på hele ferden, og som kan bidra med både kompetanse, nettverk og kapital i flere omganger. Har du kapital nok til å realisere ideen din? Vet du hvordan du skaffer investorer, og har du tilgang på smarte penger? Da har du et godt grunnlag for å lykkes. Les mer om oppstart av bedrift på innovasjonnorge.no.